Do we need to book? Må vi bestille? Trenger vi å bestille? Må vi bestille? Trenger vi å bestille? What tickets do you have available? Hvilke billetter har du tilgjengelig? Hvilke billetter har du tilgjengelig? I'd like two tickets for tomorrow night. Jeg vil gjerne ha to billetter til i morgen kveld. Jeg vil gjerne ha to billetter til i morgen kveld. I'd like four tickets to see the Avengers. Jeg vil ha fire billetter for å se Avengers. Jeg vil ha fire billetter for å se Avengers. I'm sorry, it's fully booked. Jeg beklager, det er fullbooket. Jeg beklager, det er fullbooket. Sorry, we've got nothing left. Beklager, vi har ingenting igjen. Beklager, vi har ingenting igjen. How much are the tickets? Hvor mye koster billettene? Hvor mye koster billettene? Is there a discount for students? Er det rabatt for studenter? Er det rabatt for studenter? Where would you like to sit? Hvor vil du sitte? Hvor vil du sitte? Near the front. Nær fronten. Nær fronten. Near the back. Nær baksiden. Nær baksiden. Somewhere in the middle. Et sted i midten. Et sted i midten. Where do I collect the tickets? Hvor henter jeg billettene? Hvor henter jeg billettene? Movie. Film. Film. Story. Historie. Historie. Festival. Festival. Festspillene. Festival. Festspillene. Filmstar. Filmstjerne. Filmstjerne. Moviestar. Filmstjerne. Filmstjerne. Action. Handling. Aksjon. Tiltak. Handling. Aksjon. Tiltak. Painting. Maleri. Maling. Maleri. Maling. Film. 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 Roll. Rolle. Rolle. Scene. Åstedet. Scenen. Åstedet. Scenen. Hero. Helt. Helt.
Heroine. Heltinne. Heltinne. Celebrity. Kjendis. Feire. Kjendis. Feire. Director. Direktør. Regissør. Leder. Direktør. Regissør. Leder. Act. Handle. Opptre. Handling. Handle. Opptre. Handling. To act. Å handle. Å handle. To perform. Å fremføre. Å utføre. Å fremføre. Å utføre. Ending. Slutt. Avslutning. Endte. Slutt. Avslutning. Endte. Review. Anmeldelse. Gjennomgå. Anmeldelse. Gjennomgå. Celeb. Kjendis. Feire. Kjendis. Feire. What's on at the cinema? Hva skjer på kino? Hva går på kino? Hva skjer på kino? Hva går på kino? Is there anything good on at the cinema? Er det noe bra på kino? Er det noe bra på kino? What's this movie about? Hva handler denne filmen om? Hva handler denne filmen om? Have you seen it? Har du sett den? Har du sett den? It's comedy. Det er komedie. Det er komedie. It's in Spanish with English subtitles. Den er på spansk med engelske undertekster. Den er på spansk med engelske undertekster. Shall we get some popcorn? Skal vi få popcorn? Skal vi få popcorn? Salted or sweet? Saltet eller søtt? Saltet eller søtt? Do you want anything to drink? Vil du ha noe å drikke? Ønsker du noe å drikke? Vil du ha noe å drikke? Ønsker du noe å drikke? What did you think? Hva syntes du? Hva syntes du? I enjoyed it. Jeg likte det. Jeg likte det. It was really good. Det var veldig bra. Det var veldig bra. It wasn't bad. Det var ikke dårlig. Det var ikke dårlig. I thought it was rubbish. Jeg trodde det var søppel. Jeg syntes det var søppel. Jeg trodde det var søppel.
Jeg syntes det var søppel. It had a good plot. Den hadde et godt plott. Den hadde en god tomt. Den hadde en god handling. Den hadde et godt plott. Den hadde en god tomt. Den hadde en god handling. It was too slow moving. Det gikk for sakte. Det gikk for sakte. The acting was excellent. Skuespillet var utmerket. Skuespillet var utmerket. Adventure. Eventyr. Opplevelse. Eventyr. Opplevelse. Cartoon. Tegneserie. Tegnefilm. Karikaturtegning. Tegneserie. Tegnefilm. Karikaturtegning. Comedy. Komedie. Komiker. Komedie. Komiker. Crime. Kriminalitet. Forbrytelse. Dekare. Kriminalitet. Forbrytelse. Dekare. Drama. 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 Science fiction. Science fiction. Science fiction. Quiz show. Quizvis. Spørrekonkurranse. Quizvis. Spørrekonkurranse. Is there anything on at the theater this week? Er det noe på kino denne uken? Er det noe på kino denne uken? Who's in it? Hvem er med på det? Hvem er med? Hvem er med på det? Hvem er med? What type of production is it? Hva slags produksjon er det? Hvilken type produksjon er det? Hva slags produksjon er det? Hvilken type produksjon er det? It's a tragedy. Det er en tragedie. Det er en tragedie. What time does the performance start? Når starter forestillingen? Når starter forestillingen? Where's the cloakroom? Hvor er garderoben? Hvor er garderoben? Could I have a program, please? Kan jeg ha et program, vær så snill? Kan jeg ha et program, takk? Kan jeg ha et program, vær så snill? Kan jeg ha et program, takk? Shall we order some drinks for the interval? Skal vi bestille noen drinker til pausen? Skal vi bestille noen drinker til pausen? Rehearsal. Øving. Generalprøve. Prøvesalen. Øving. Generalprøve. Prøvesalen. To rehearse. Å øve. Å øve. Comedy. Komedie.
Komiker. Komedie. Komiker. Musical. Musikalsk. Musikalsk. Opera. Opera. Opereres. Opera. Opereres. Ballet. Ballett. Ballett. Tragedy. Tragedie. Tragiske. Tragedie. Tragiske. Drawing. Tegning. Tegne. Tegning. Tegne. Architecture. Arkitektur. Arkitektur. Costume. Kostyme. Drakt. Bekostning. Kostyme. Drakt. Bekostning. Producer. Produsent. Produsent. Recommendation. Anbefaling. Rekommendasjon. Innstilling. Anbefaling. Rekommendasjon. Innstilling. To direct. Å dirigere. Å vise. Å dirigere. Å vise. Film festival. Filmfestival. Filmfestival. Special effects. Spesialeffekter. Spesialeffekter. Superhero. Superhelt. Superhelt. Superstar. Superstjerne. Superstar. Superstjerne. Superstar. Demigod. Demigod. Halvgud. Demigod. Halvgud. Award. Pris. Pris. Entertainment. Underholdning. Underholdning. Episode. Episode. Avsnitt. Episode. Avsnitt. Theme. Tema. Tema. Cameraman. Kameramann. Kameramann. Ghost. Spøkelse. Gjenferde. Spøkelse. Gjenferde. Giant. Gigant. Gigant. Documentary. Dokumentar. Dokumentar. Historical. Historisk. Historisk.
Horror. Skrekk. Gru. Skrekk. Gru. Mystery. Mysterium. Mystikk. Mysterium. Mystikk. Romantic. Romantisk. Romersk. Romantisk. Romersk. Silent movie. Stumfilm. Stumfilm. Thriller. Thrille. Thrille. Western. Vestlig. Vestlig. Soap opera. Såpeopera. Såpeopera. Gameshow. Gameshow. Spillshow. Gameshow. Spillshow. Do you want to go to a club tonight? Vil du gå på en klubb i kveld? Vil du gå på en klubb i kveld? Do you know any good clubs near here? Kjenner du noen gode klubber i nærheten? Kjenner du noen gode klubber i nærheten? What time are you open until? Når har du åpent til? Når har du åpent til? How much is it to get in? Hvor mye koster det å komme inn? Hvor mye koster det å komme inn? Is there a dress code? Er det en kleskode? Er det en kleskode? What sort of music is it? Hva slags musikk er det? Hva slags musikk er det? Do you have any live music tonight? Har du live musikk i kveld? Har du live musikk i kveld? The club's full. Klubben er full. Klubben er full. I'm on the guest list. Jeg står på gjestelisten. Jeg står på gjestelisten. It's very lively tonight. Det er veldig livlig i kveld. Det er veldig livlig i kveld. It's a bit empty. Det er litt tomt. Det er litt tomt. It's too hot in here. Det er for varmt her inne. Det er for varmt her inne. Are you ready to go home? Er du klar til å reise hjem? Er du klar til å reise hjem? How much is it to get in? Hvor mye koster det å komme inn? Hvor mye koster det å komme inn? It's free admission. Det er gratis inngang. Det er gratis inngang. It's $4. Det er $4. Det er $4. Can I take photographs?
Kan jeg ta bilder? Kan jeg ta bilder? Would you like an audio guide? Ønsker du en audio guide? Vil du ha en lydguide? Ønsker du en audio guide? Vil du ha en lydguide? Are there any guided tours today? Er det noen guidede turer i dag? Er det noen guidede turer i dag? What time does the next guided tour start? Når starter neste guidede tur? Når starter neste guidede tur? You have to leave your bags in the cloakroom. Du må legge igjen posene dine i garderoben. Du må legge igjen posene dine i garderoben. Do you have a map of the museum? Har du et kart over museet? Har du et kart over museet? Who's this painting by? Hvem er dette maleriet av? Hvem er dette maleriet av? This museum's got a very good collection of sculptures. Dette museet har en veldig god samling av skulpturer. Dette museet har en veldig god samling av skulpturer. Do you like ancient art? Liker du gammel kunst? Liker du gammel kunst? Culture. Kultur. Kultur. Art. Kunst. Toppmoderne. Grafikk. Kunst. Toppmoderne. Grafikk. Restoration. Restaurering. Gjenoppretting. Restaurering. Gjenoppretting. Canvas. Lerret. Seilduk. Canvas. Lerret. Seilduk. Canvas. Archaeology. Arkeologi. Arkeologi. Exhibition. Utstilling. Messe. Utstilling. Messe. Masterpiece. Mesterverk. Mesterverk. Exhibit. Utstilling. Utstilling. Contemporary. Moderne. Tidsriktig. Samtidige. Moderne. Tidsriktig. Samtidige. Installation. Installasjon. Montering. Installasjon. Montering. Perspective. Perspektiv. Perspektiv. Sculpture. Skulptur. Skulptur. Statue. Statue. Begrunne. Statue. Begrunne. Graffiti. Graffiti. Graffiti.
Portrait. Portrett. Stående. Liggende. Portrett. Stående. Liggende. Carnival. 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 Parade. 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 Clown. Klovn. Basha. Klovn. Basha. Fireworks. Fyrverkeri. Fyrverkeri. Clip. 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 Acting. Fungerende. Skuespill. Fungerende. Skuespill. Box office. Billettkontor. Billettluke. Billettkontor. Billettluke. Cast. Rollebesetning. Kastet. Støpt. Rollebesetning. Kastet. Støpt. Critic. Kritiker. Kritisk. Kritiker. Kritisk. Criticism. Kritikk. Kritikk. Entertaining. Underholdende. Morsom. Underholdende. Morsom. Scriptwriter. Manusforfatter. Manusforfatter. Villain. Skurk. Kriminell. Kjeltring. Kjeltring. Skurk. Kriminell. Kjeltring. Kjeltring. To adapt. For å tilpasse. For å tilpasse. Stunt. Stunt. Svimeslå. Stunt. Svimeslå. Cinephile. Cinefil. Cinefil. Cue. Signal. Stikkord. Signal. Stikkord. Screenwriter. Manusforfatter. Langrennsløper. Manusforfatter. Langrennsløper. Opening. Åpning. Åpning. Subtitle. Undertittel. Undertekst. Teksting. Undertittel. Undertekst. Teksting. Sound effect. Lydeffekt. Lydeffekt. Caption. Bildetekst. Sjarmere. Overskrift. Bildetekst. Sjarmere. Overskrift.
Dragon. Drage. Hemsko. Drage. Hemsko. Fairy. Fe. Feen. Fe. Feen. Genie. Ånd. Ånden. Ånd. Ånden. Ghoul. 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 Goblin. Nisse. Kobold. Nisse. Kobold. Golem. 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 Leprechaun. Gnom, dverg. Nisse. Gnom, dverg. Nisse. Mermaid. Havfrue. Havfrue. Monster. Mønster. Uhyre. Mønster. Uhyre. Ogre. Ogre. Troll. Ogre. Troll. Phoenix. Phoenix. Phoenixorden. Phoenix. Phoenixorden. Sorcerer. Trollmann. Trollmann. Sorceress. Trollkvinne. Trollkvinne. Tooth fairy. Tannfe. Tannfe. Unicorn. Unicorn. Enhjørning. Unicorn. Enhjørning. Voodoo doll. Voodoo-dukke. Voodoo-dukke. Werewolf. Varulv. Varulv. Zombie. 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 Fabled. Sagnomsust. Sagnomsust. Animation. Animasjon. Livlighet. Animasjon. Livlighet. Fantasy. Fantasi. Fantasi. Reality show. Reality show. Dukkesåpe. Reality show. Dukkesåpe. Reality TV. Reality TV. Reality TV. Sitcom. Situasjonskomedie. Komiserien. Situasjonskomedie. Komiserien. Artwork. Kunstverk. Skisser. Illustrasjoner.
kunstverk, skisser, illustrasjoner. Finger painting. Fingermaling. Fingermaling. Illustration. Illustrasjon. Illustrasjon. Amusement park. Fornøyelsespark. Kongeparken. Tivoli. Fornøyelsespark. Kongeparken. Tivoli. Rollercoaster. Berg-og-dalbane. Berg-og-dalbane. Waterslide. Vanskelige. Vanskelige. Mask. Maske. Maske. Popcorn. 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 Toffee apple. Toffee apple. Karamellisert apple. Toffee apple. Karamellisert apple. Trailer. Tilhenger. Tilhenger. Blockbuster. Storfilm. Storfilm. Adaptation. Tilpasning. Filmatisering. Omarbeidelsen. Tilpasning. Filmatisering. Omarbeidelsen. Casting. Avstøpning. Støping. Avstøpning. Støping. Climax. Klimaks. Høydepunktet. Klimaks. Høydepunktet. Close up. Nærbilde. Nærbilde. To dramatize. Å dramatisere. Å dramatisere. To dub. Å dubbe. Å dubbe. To narrate. Å fortelle. Å fortelle. To portray. Å portrettere. Å skildre. Å portrettere. Å skildre. Spotlight. Søkelys. Søkelys. Premiere. Premiere. Lokaler. Premiere. Lokaler. Couch potato. Sofapotet. Sofagris. Sofapotet. Sofagris. Close up. Nærbilde. Nært hold. Nærbilde. Nært hold. Stuntman. Stuntman. Stuntman.
Stuntwoman. Stuntkvinne. Stuntkvinne. Remake. Remake. Nyinnspilling. Remake. Nyinnspilling. To charm. For å sjarmere. For å sjarmere. To curse. Å forbanne. Å banne. Å forbanne. Å banne. To haunt. Å hjemsøke. Å hjemsøke. Demon. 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 Goddess. Gudinne. Gudinne. Siren. Sirene. Sirene. Witch. Heks. Witch. Heks. Witch. Wizard. Veiviser. Veiviser. Artifact. Gjenstand. Artefakt. Artefakttjenesten. Gjenstand. Artefakt. Artefakttjenesten. Pottery. Keramikk. Keramikk. Mosaic. Mosaikk. Mosaikk. Carving. Utskjæring. Skar. Utskjæring. Skar. Archive. Arkiv. Arkiv. Sketch. Skisse. Skisse. Mural. Veggmaleri. Freske. Mur. Veggmaleri. Freske. Mur. Impressionism. Impresjonisme. Impresjonisme. Impressionist. Impresjonist. Impresjonist. Realism. Realisme. Realisme. Surrealism. Surrealisme. Surrealisme. Surrealist. Surrealistisk. Surrealistisk. Ghost train. Spøkelsetog. Spøkelsetog. Ferris wheel. Pariserhjul. Pariserhjul. Bumper cars. Støtfangerbiler. Radiobiler. Støtfangerbiler. Radiobiler. Pirate ship.
Piratskip. Sjørøverskip. Piratskip. Sjørøverskip. Konfetti. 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 Candy floss. Sukkerspinn. Sukkerspinn. Cotton candy. Sukkerspinn. Sukkerspinn. Corn dog. Maishund. Kornpølse. Maishund. Kornpølse. Audition. Prøvespillet. Prøvespillet. Anti-hero. Antihelt. Antihelt. Buzzworthy. Buzzworthy. Verdt å få med seg. Buzzworthy. Verdt å få med seg. Megastar. Megastjerne. Megastjerne. Wannabe. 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 Flashback. Flashback. Tilbakeblikk. Flashback. Tilbakeblikk. Intermission. Pause. Pause. Spoiler alert. Avsløringsvarsel. Spoilervarsel. Avsløringsvarsel. Spoilervarsel. Cinematography. Kinematografi. Kinematografi. Flash forward. Spol fremover. Flash forward. Frem i tid. Spol fremover. Flash forward. Frem i tid. Freeze frame. Fryseramme. Stillbilde. Fryseramme. Stillbilde. Storyboard. Storyboard. Dreieboken. Storyboard. Dreieboken. Body double. Kroppdobbel. Dobbeltgjenger. Kroppdobbel. Dobbeltgjenger. Prompter. Søfflør. Prompter. Søfflør. Prompter. Running time. Driftstid. Spilletid. Kjøretid. Driftstid. Spilletid. Kjøretid. Spin-off. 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 Prequel. Prequel. Forløper. Prequel. Forløper. Monolog. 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 High definition. Høy oppløsning. Høy oppløsning.
To enchant. Å fortrylle. Å fortrylle. Dwarf. Dverg. Dverg. Nymph. Nymfe. Nymfe. Troll. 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 Anime. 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 Mockumentary. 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 Chick flick. Chick flick. Jentefilm. Chick flick. Jentefilm. Romcom. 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 Fresco. Freskomaleri. Freske. Freskomaleri. Freske. Tapestry. Veggteppe. Tape. Billedvev. Veggteppe. Tape. Billedvev. Engraving. Gravering. Gravering. Collage. Fotomontasje. Collage. Fotomontasje. Collage. Academicism. Akademisme. Akademisme. Classicism. Klassisisme. Klassisisme. Dadaism. Dadaisme. Dadaisme. Eroticism. Erotikk. Erotikk. Expressionism. Ekspresjonisme. Ekspresjonisme. Fauvism. Fauvisme. Fauvisme. Formalism. Formalisme. Formalisme. Formalist. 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 Futurism. Futurisme. Futurisme. Futurist. Fremtidsforsker. Futuristisk. Fremtidsforsker. Futuristisk. Genre painting. Sjangermaleri. Sjangermaleri. Mannerism. Manerisme. Manerisme. Naturalism. Naturalisme. Naturalisme. Photorealism. Fotorealisme. Fotorealisme.
Pop art. Popkunst. Popkunst. Post-impressionism. Postimpressionisme. Postimpressionisme. Post-impressionist. Postimpressionist. Postimpressionist. Primitivism. Primitivisme. Primitivisme. Socialist realism. Sosialistisk realisme. Sosialistisk realisme. The avant-garde. Avantgarden. Avantgarden. Symbolist. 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 Carousel. Karusell. Karusell. Merry-go-round. Merry-go-round. Karusell. Merry-go-round. Karusell.